Vi møtes igjen. Denne gangen skal du få svi. Du har ingen anelse om hva du gjør. Du har ingen sjanse, gamle mann. Ta den! Haha! Det er over. Vent, hvorfor gjør vi egentlig dette? Vel, fordi regissøren sa at vi skulle gjøre det. Skit i regissøren. Vi stikker. Blir du med på bowling? Ja, jeg er med på den.